Komplett kyllingmiddag i Thermomix. Ingredienser: kyllingbryst uten hud, økologisk jasminris, Oscar hønsebuljong, diamantsalt fra Kashmir, Jamaica pepper og Ras el Hanout fra Marokko. Sellerirot og økologisk gulrot. Først har vi på Ras el Hanout. Så diamantsalt. Så Jamaica pepper. Så henter vi steamenheten til Thermomix, som heter Varoma. Vi skjærer først opp grønnsakene. Det var første etasje. I andre etasje legger vi fra oss nå kyllingbrystene. Thermomix innsatskurv fyller vi på økologisk ris. Heller i 3/4 liter med vann. Oscar hønsebuljong. Vi setter inn riskurven. På med lokket. Og på med varomaen. Vi stiller inn 17 minutter. Og ber maskinen om å jobbe på hastighet 1. Og så trykker vi på varoma-knappen, som betyr at maskinen vil begynne å stige. Så, nå 17 minutter snart over. Vi har nedtelling nå. 4, 3, 2, 1, stopp. Vi slår av maskinen. Tar varomaen bort. Tar lokket på varomaen og bruker det som... Sånn. Og så lar vi brystene stå nå i cirka 5 minutter, slik at kraften som nå ligger midt i brystet kan spre seg. I mellomtiden tar vi på risen og henter basketen eller kurven opp med denne. Risen ser helt perfekt ut. Så tar vi en titt på sausen, som nå redusert litt grann, og så heller vi på fløte. Slik. Og setter på lokket igjen. Og gir sausen nå 4 minutter. Ja, nå det bare noen få sekunder igjen. Og da skal vi servere. Vi tar først kyllingbrystene. Og se her, her spruter saften ut av brystet. Helt perfekt. Litt ris. Og grønnsakene her nå etter disse 17 minuttene, så de fortsatt å bite i. De ikke blitt myke. De kjempesaftige. Så topper vi det hele med litt saus. God appetitt!